noe som starter i noe kjent, og så blir det noe annet. I musikk så var det liksom sjangerforflytning. Jeg merker at veldig musikken jeg er interessert i er noe som sprenger ut av en sjanger der i, kanskje. Eller at det er en blanding av to ting. En likely blanding av to ting. Fremmed oppstår. Også sånn i forhold til science fiction og det der uten. Det er noe samme da, at du har vår verden, og så kommer det noe annet som gjør at du da skjønner, setter din egen verden i kontrast på en måte. Jeg tror jeg har en slags, når jeg ser på maleri som jeg ikke skjønner, som andre har laget, og det føles veldig kjent og veldig fremmed samtidig, så blir jeg veldig trigget da.